fantastisk altså, å se så mange som er interessert i å komme og kjøpe brukt utstyr. Masse varer. Vi har nesten 1000 pent brukte ski, skisko, joggesko, treningstøy, skøyter. Jeg har funnet noen vintersko fordi de gamle var litt småe. Jeg har funnet masse strålende brukt BSK-klubbtøy. Jeg har kjøpt alpinski til min treåring. Brukt utstyr er jo minst like bra som nytt utstyr. Vi merker en enorm entusiasme, både på folk som kommer, folk som følger arrangementet vårt på Facebook. Du ser jo rundt deg da. Det er jo veldig mange som er fornøyd. Du ser at køen bare for å kjøpe klær strekker seg rundt i hele hallen her. Så alle sammen synes det her er en festdag.